jeg er ganske fornøyd hvis jeg klarer å forstå sammenhenger. Og ikke minst vanskelige biologiske sammenhenger omkring hvordan kompliserte sykdommer som kreft oppstår. Dette er mitt arbeide, dette er mitt bidrag til at verden blir noe bedre for mine barns generasjon. Det vi ønsker å gjøre, alle vi som holder på med kreftforskning, er å bidra til å skape bedre behandling for kreftpasienter. Til syvende og sist så kan vi ha en visjon høyt opp i skyen om at man skal kunne helbrede kreftsykdommer på samme måte som man helbreder halsbetennelse. Det er nok atskillig vanskeligere med kreft enn med infeksjonssykdommer, fordi disse prosessene med celledeling henger så nært sammen med hvordan en normal organisme opptrer. Og da er det vanskeligere å ta skurkene, altså kreftcellene, mens de normale cellene forblir ubeskadiget av den behandlingen som man gir. Men det tar tid å få fram detaljert og dyptgående kunnskap av denne typen, og man må begynne et sted. Og et godt sted å begynne er å studere kromosomforandringene. Vi vil vite hvilke kromosomforandringer finnes ved hvilke kreftsykdommer, og så vil vi vite hvilke molekylær-genetiske forandringer svarer kromosomforandringene til. Det er flere grunner til at vi arbeider med hjernesvulster nå. Det er en svulstform som rammer barn i uforholdsmessig hyppig grad. Det er en type svulster der klassifikasjonen i dag er ganske mangelfull, våger jeg å påstå. Mange av svulstene behandles bare dårlig med kirurgi og stråling. Og også kjemoterapien, altså medikamentbehandlingen av denne krefttypen, er ikke så god som man kunne ønske. Ved å forstå prosessene på cellenivå, så vil vi fremtidig også kunne skape medisiner som griper inn mot disse prosessene og lar normalt omkringliggende vev og celler forbli uskadde. Tror du meg, det er veldig mye igjen som vi ikke forstår, ikke har kjennskap til. Det er bare slik det er.